Hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag så tenkte jeg å bare ha en sånn oppdateringsvideo, altså en oppdatering på den forrige videoen der jeg spurte dere om tips til hva dere vil se på kanalen. For å svare på det nok dere har svart. Jeg vet jeg har kanskje kommentert da. På noen av kommentarene, jeg vil bare se det sånn offentlig inn i video, så dere skjønner hvorfor det har vært litt videoer siste, og hva det, ja, skjønner litt, skjønner det da, på en god måte da, men jeg prøver å si. Da setter vi i gang med det. Det er at noen av dere, en av dere i hvert fall, skrev Draw My Life-video. Jeg tenker å ha en Draw My Life-video, ikke om livet mitt, men om fra starten av YouTube-karrieren min til hvorfor jeg startet med YouTube, og til nå. Jeg har lyst til å en gang prøve å få til det en gang. Så hvis du synes det høres som en god idé, skriv det i kommentarfeltet. Skriv om du vil ha en Draw My Life-video på YouTube-karrieren min, og så fra jeg startet med å starte med YouTube da, til nå. Så vil jeg dra meg en live video på det. Så skal jeg prøve å få til det hvis dere vil ha det. Ja, så det er det, og så er det om dere vil ha noen serier og videre og sånn. Det, ja, jeg har jo min temaserie som er på kanalen da, har jeg hatt den før. Og jeg fikk ikke så mye svar når jeg laget forrige video om dere ville ha den tilbake. Og til dere nye svarer, som hvis dere ikke vet hva det er, temaserien, så er det at i hver episode så tar jeg opp et tema. Det kan, ja, et tema eller noe å snakke om da i videoen. Så har jeg kalt den for temaserien, for det er enklere å snakke litt om temaen da, når jeg har en serie der jeg kan velge fritt. En snakkeserie da, der jeg snakker om noe spesielt, eller det kan være en oppdateringsvideo, det kan være en temaserieepisode også. Hvis jeg har noe jeg må få sagt, eller jeg har lyst til å si, så kan jeg prøve, kan jeg se det gjennom den, ja. Men jeg lurer bare på om dere vil ha den tilbake. Da lurer jeg på om dere vil ha en ny runde med det. Hvis dere vil ha det, så skal jeg prøve å få tak i det. Og så, hvis dere ikke har sett temaserien-videoene mine, så ser jeg opp i overleggstortet oppe i høyre hjørnet. Så sjekk ut det. Der kommer det en spilleliste med alle mine temaserien-videoer. Så da må jeg bare ta en litt sånn kort oppsummering her da. Det er at dere med Draw My Life, at jeg kommer til å ha en Draw My Life om livet mitt, for det har jeg ikke lyst til, men Draw My Life om YouTube-karrieren min. Og så snakket om YouTube-karrieren min i en Draw My Life-video, fra starten og til nå. Og så hvis dere vil ha det, så skriv enten ja eller nei, eller deres mening om det. Og så er det temaserien, dere vil ha den tilbake. Skriv enten ja eller nei om deres meninger på det også. Så må jeg bare si tusen takk for at du har sett på denne videoen her. Så husk å like og trykk på abonner-knappen, og trykk på varsebilla, får du med deg når jeg er live og legger ut nye videoer. Så snakkes vi, kan gjøre neste over og ut.